Ok, da starter vi med sannsynlighetsfordelingen og sentrale sådanne. Og jeg vil vi skal slå opp på side 199 aller først. Side 199. Og jeg vil se på den figuren som er nederst på side 199. Der har vi to figurer, og det en urna vi ser på. Og jeg vil dele inn i to situasjoner. Det som hovedpoenget nå, jeg skal prøve å gi dere en liten oversikt allerede. Nesten starte kapittel 7 med en oversikt. Der vi har to urna, der vi ikke kjenner fordelingen i den ene av kula, mens der vi kjenner fordelingen i den andre. Det er den store prinsipielle forskjellen mellom disse to her. Og la oss bare tegne noen kuler sånn. Men det vi derimot kjenner i den ene, altså ukjent fordeling. Ukjent fordeling. Mens her er det kjent fordeling. Og med det mener jeg at vi for eksempel har her la oss si at vi har tre røde kuler og så har vi n minus m lik 150 minus 3 lik 147 svarte. Så det betyr at vi kjenner fordelingen her, vi vet nøyaktig hvor mange røde kuler vi har, og vi vet nøyaktig hvor mange svarte kuler vi har. Og vi har altså totalt 150 kuler, hvorav tre er røde. Tre er spesielle, om du vil. Så her kjenner vi fordelingen. Her derimot, her kjenner vi ikke fordelingen. Her kjenner vi bare sannsynligheten for at vi kanskje trekke en rød kule, og hvis vi definerer det som en suksess da, vi behøver ikke det, men det er jo bare et navn. Så ser vi her at vi kjenner sannsynligheten for suksess. Det kan vi gjøre, men vi kjenner dog ikke den eksplisite fordelingen. Ser dere den prinsipielle forskjellen på de to situasjonene der, om dog ganske lik? Så er det en prinsipiell forskjell. For det som er saken her, er at hvis vi tar ut og trekker ut, gjør et trekk, og la oss si da at vi finner sannsynligheten for å trekke en rød kule. Hvis vi ser på det, er det noen som ser hva det blir på strak arm? Hvor mange røde kuler er det totalt? Tre. Og hvor mange kuler er det totalt nede i hele bøtta? 150. Det er totale antallet. For da må vi regne alle kulene som er her. Hvis vi nå i neste omgang skal trekke, så første trekket vi gjør har en sannsynlighet tre deler på 150 for å trekke en rød. La oss i stedet for å kalle det rød, kalle det for P1. Og så gjør vi et nytt trekk, P2. Det er da trekning nummer 2. Og la oss si at vi vet at trekning nummer 1, så sier det at okay, det var faktisk en rød kule. La oss si at vi er i den situasjonen. Hva er da sannsynligheten for at trekk nummer 2 også er en rød kule? For hvor mange røde kuler har vi igjen her nede da, når vi ikke har tilbakelegging? Da har vi to. Og hvor mange har vi her totalt? 149. Det er rett. Det som er hovedpoenget mitt her, er det at
hvis vi da ser på denne situasjonen, så ser vi at sannsynlighet for å trekke en rød kule er 2%. Og hvis vi gjør det, men vi aner ikke fordelingen her, og hvis vi gjør det, får en rød kule, og så trekker vi gang nummer 2, hvis vi kaller den for P1 da, og så kaller vi den for P2, det er altså trekk nummer 2 når vi er i denne situasjonen. Hva er sannsynligheten for å trekke en rød kule gang nummer 2, gitt at vi vet at vi trakk en rød kule første gang? Det er det samme, ja. Det er det samme. Det som faktisk er hovedpoenget mitt her, det er at vi må skille mellom disse to situasjonene. Og når vi har en sånn situasjon, så vil det her, denne situasjonen, være beskrevet, for enten så har vi suksess, eller så har vi ikke suksess. Altså vi har to muligheter, to mulige utfall. Enten så er det rød, eller så er det ikke rød. Og vi har, antar at vi har uavhengighet mellom kulene. Vi har gjør et bestemt antall trekk. Altså vi har et bestemt antall forsøk. Så hvis vi da definerer en stokastisk variabel x, som er antall røde kuler vi trekker, når vi for eksempel tar 10 trekk, så tar vi og definerer x som antall kuler av de 10 som er røde, da er det her en situasjon som kan beskrives av en binomisk sannsynlighetsfordeling. Hvis ikke dere ser alt dette der, så jeg sier at x er et sånn bølge bind NP. Slik at den stokastiske variabelen som kan beskrives ved en sånn situasjon er binomisk. Det gjelder også i det tilfellet da vi har en ukjent fordeling ned i urna vår, men at vi dog vet sannsynligheten for å trekke en av disse spesielle røde kulene. Man kjenner ikke den spesifikke fordelingen. Her derimot kjenner vi den spesifikke fordelingen. Og den her, den er da beskrevet av en annen relativt nært beslektet sannsynlighetsfordeling, som kommer kalles hypergeometrisk. Og det er N. Nils, Marius og X. Eller skal vi se, det er faktisk N. Og nå skjønner vi nok sikkert hvorfor vi må ha flere parametre her. For her ser du at vi må først spesifisere, altså gitt at vi vet fordelingen, så må vi først vite hvor mange røde kula vi har, er dette tilfellet 3, så M-en må være her. Vi må også vite hvor mange kula vi har totalt nede her, som er 150 kula totalt, og det er Nils, og den er der. Og M, det er bare å spesifisere hvor mange forsøk vi har, hvor mange trekk vi har. Slik at her, derimot her, på en måte vet vi litt mindre. Vi vet sannsynligheten, men det er bare to parametre som spesifiserer denne. Suksessannsynligheten P er i dette tilfellet 2%, og antall forsøk vi gjør, N. NP. Så det eneste felles parametren her, det er Nils på begge sider, lille Nils. Mens her har vi P. Og her har vi store M og store M. Men den prinsipielle forskjellen mellom disse to situasjonene er at her
har vi bare sannsynligheter for at vi trekker en rød kule. Det en kjempebinge kan det her for eksempel være. Men så her kjenner vi en spesifikke fordelingen. En liten ting. Allerede nå. Er dere enige at dersom vi har veldig mange kuler, jeg vet ikke om 150 er kanskje nok. Hvis du har en kjempestor urne her. La oss si at bare for å ta et vilt tall, la oss si at vi har 1000 kuler nede her. Og så skal vi bare gjøre 5 trekk. Da ser du at 1000 kuler, det er så mange da, om at vi da tar hensyn til at vi ikke har tilbakelegging. Så da får vi altså i neste omgang, trekk nummer 2, 999 kuler nede her nå. Og det ser du at det spiller ikke så stor rolle da, om vi har med eller uten tilbakelegging her. For det at hvis dersom det er så mange kuler nede i bøtta her nå, at på en måte det ikke betyr noe, og at hvis den her er veldig liten, for eksempel like 5 stykk, og så at det nede her er et enda større tall da, 10.000 nede her. Kjøper dere da at det spiller ikke så stor rolle at, skal vi se da, og at vi også har da ganske mange røde kuler, la oss si at vi har 100 røde kuler av de 1000. Da spiller det ikke så stor rolle om vi legger tilbake igjen kuler eller ikke. For det er så stort ensemble, som vi sier, nede i bøtta, at det betyr ikke noe. Og det skal vi vise i et teorem etterpå, nemlig at under visse forutsetninger som vi skal være spesifisere etterpå, hvis det er tilstrekkelig mange nede her, så blir denne situasjonen og denne situasjonen veldig lik. Og det er litt teknisk akkurat det, men vi skal gjøre det etterpå, og vi skal vise at binomisk og hypergeometrisk, de er ganske nært beslektet, og når denne her urna vår blir tilstrekkelig stor, så er de like i en viss grense. Og det skal vi se på etterpå. Ok, det var bare en liten sånn oversiktsoppvarming før vi går tilbake til binomiske. Og da skal vi gå på side. Jeg vil bare repetere det vi gjorde sist gang. På side 191, hvis vi slår opp på side 191 i kompendiet. Ja, vi kan slå faktisk på 189 først da, for jeg vil bare gå gjennom kort 189. Så 189, nå er vi altså på binomisk, og nå skal jeg fortsette på binomisk, og si litt om det i lys av det vi nå nettopp har sagt. Og så skal vi se på de situasjonene, og erkjenne at vi er på denne siden av verden. For eksempel de situasjonene vi skal gå gjennom der. Og så etterpå så skal vi gå over på slekta, altså hypergeometriske, da situasjonen kan beskrives av denne type situasjonsbeskrivelser og denne type urnemodell. Men hvis vi er her da på en binomisk, det kan for eksempel være at vi ser på antall suksesser av uavhengig forsøk. Det kan være en spørreundersøkelse der det dreier seg om ja- og nei-situasjon. Det kan være bilag med feil i revisjon, og det er også mange revisorer her, potensielle sådanne, slik at det kan være relevant for dere. Det kan være antall defekte varer i et vareparti. Så gjør vi stikkprøver. Og basert på det så kan vi si noe om forventet antall feil totalt i vareprøver vår, og spredninger eller variasjoner av det. Det kan være antall oppmøtte studenter her på forelesninger, for det er typisk ja og nei. Enten så er du her, eller så er du her ikke. Altså det er suksess eller fiasko, altså to muligheter. Og det er det som denne situasjonen beskriver, enten så er det rød kule, eller så er det svart kule. Altså enten så er dere her, eller så er dere her ikke.
eller det kan være antall mål som skåres på en fotballkamp, og det kan være alt mulig rart innen logistikk og økonomi. Dersom vi nå skal regne ut forventningsverdien, gitt at vi vet at x-en er gitt ved det her, så kan vi utlede, og vi da kjenne sannsynlighetsfordelingen, når vi har en stokastisk variabel. X kan da for eksempel være antall varer i et stort vareparti. La oss si at en trailer kommer inn med digert last med varer. Og la oss si at det 2% sannsynlighet for at vi finner en defekt vare i den traileren. Hvor mange varer kan vi da forvente totalt en defekt i den traileren? Det sånne ting vi da kan si. Og for å utlede den formelen, for det en enkel formel på det her, så kan vi se på 7.1 binomisk fordeling. Forventning. Så skal vi da finne, da si at x er altså binomisk fordelt. Det er det vi har funnet. Med en viss n og en viss p. Og vi skal da finne e av x. Altså forventet antall, for eksempel da, defekte varer i det varepartiet. Det jeg vil at dere skal kunne, og det jeg vil at dere skal forstå, er at for å komme dit nå, så må vi starte med jordas opprinnelse. Og hva er det dere tror at de mener med jordas opprinnelse? Jeg tror det var rett, men hørte det ikke. X, ja, det er riktig, for så vidt, men vi skal regne ut forventningen av den der. Og hva slags ligning må vi starte med da? N ganger P, ja, det er svaret her, og det er ikke det jeg er på jakt etter nå, for det er en lang utledning før vi kommer til at N ganger P er svaret, for det er tilfeldigvis her. Uansett hva slags fordeling vi har, og uansett hva slags ligning er det som alltid gjelder, uansett om vi har hypergeometrisk, binomisk, normalfordeling eller Poisson-fordeling, eller har en tabell, eller om vi har ikke en tabell. Definisjonen, ja. Det er helt rett. Og definisjonen av den her. Og definisjonen av forventningen til en stokastisk variabel, det er alltid gitt ved det her. Og derfor så bruker jeg ofte å være likhetstegnet her og skrive def. Og dette trenger ikke bevises. Dette her trenger ikke å utledes. Dette her er bare en definisjon. Med forventning så mener vi skal ta alle x-verdiene og gange med vekta. Men dersom nå den her er hypergeometrisk, altså dersom x-en er binomisk, mener jeg, da er, og nå er jeg på side, ja, jeg vil egentlig si at jeg er på side 190, er jeg omtrent. Jeg skal forklare, det er ikke sikkert dere kjenner dere helt igjen, men jeg skal forklare hovedpoenget bak det her. For jeg tror jeg vil snu litt på det, at vi skal ikke gå alt for mye i detaljene. Vi skal få oversikten og ta romskipet ut i verdensrommet sammen og forstå verdensbildet. Men hvis dere husker nå at når vi hadde en sannsynlighetsfordeling, så utledet vi forrige gang. At P av x lik x er lik N på x. P opphøyd i x, 1 minus P, Nils minus x.
det betyr at i noen tilfeller, sånn som i øving 4, den vil jeg faktisk ta opp for å vise dere akkurat det. La oss si for eksempel den første oppgaven her med Tufte IL som skårer mål. Så er P av X lik X, altså sannsynlighetsfordelingen, den er enten gift en tabell. Det er kanskje det mest vanlige opp til nå. At for å regne ut forventningsverdien, da må vi sette inn verdien til å score 0 mål, 1 mål, 2 mål, og så vekta eller tyngden til de respektive verdiene, antall skårte mål. Så dette her kan enten være en tabell, slik som i øving 4, eller det kan være en formel. Dersom vi vet at en situasjon beskrives av en sånn situasjon, at det er bare to mulige utfall, enten så er dere her på klasserommet, eller så er dere her ikke. Enten så er det en defekt vare, eller så er det ikke defekt. Hvis den har da en sannsynlighetsfordeling som er gitt ved en formel, så er det bare å sette inn formelen her og regne ut, og det er litt teknisk. Og det skal ikke vi gå i detaljer på, fordi at i kompendiet så ser vi på side 190 at vi bruker en sånn hjelpevariabel, hvis dere ser på side 190, en sånn hjelpevariabel H som vi definerer oss, som er enten 1 eller 0, altså 1 hvis det er suksess, og den er 0 hvis det er fiasko. Og på den måten så er det en elegant teknisk vei å regne ut dette her. Men det skal ikke vi i detalj gå gjennom sammen. Det jeg vil at dere skal catche, det er det faktum at hvis dere blir bedt om å regne ut forventningsverdien, så er vi alltid for så vidt nødt til å starte med definisjonen. Men da, når vi kommer hit og regner ut denne, så er det flere måter avhengig av situasjonen. Hvis vi har en tabell, så må vi gjøre det for hånd, og da litt arbeid, sånn som dere så i øving 4. Hvis det er en formel, så setter vi inn der og regner det ut. Og når vi regner ut den her, da setter jeg bare noen prikker, for dette her trenger ikke vi å gjøre spesifikt, men det vi gjør en kjempe elegant måte å løse det her på ved hjelp av en hjelpevariabel, som enten er en ener eller nuller, og så teller vi opp antall suksesser, eller antall mål, eller antall defekte ting, eller antall feil i bilaget i revisjon, og får til slutt det der. Alle disse tekniske stegene her er litt matematisk, men det er se på side 190 og gjør det der selv og se litt på det, slik at dere har en feeling med hva som foregår, som det heter på engelsk, behind the scenes i disse Oscar-tider. Så behind the scenes, så er det dette som foregår. Men hjelpevariabel. Og sluttresultatet er akkurat sånn som ble sagt her i salen, n ganger p, men det er et par linjer med regning for å komme dit. Med andre ord, dersom vi har en situasjon, og vi erkjenner overfor oss selv at den situasjonen kan beskrives av denne urnemodellen, vi kjenner ikke en spesifikke sannsynlighetsfordelinga, altså vi kjenner ikke, hvis vi har en trailer med varer som der noen er defekt, så kjenner vi ikke hvor mange som er defekt, men basert på erfaringen kanskje 2% som er defekt. Så vi kjenner ikke fordelingen, men vi kjenner sannsynligheten for suksess. Da slipper vi å gå gjennom alt det arbeidsomme her. Det eneste vi trenger å gjøre, det er antall forsøk ganger P, og så er vi ferdige. Nå skal vi gjøre det samme en gang til. Og jeg har veldig lyst at dere catcher hovedpoenget her på hvordan vi angriper en sånn situasjon. Og nå skal vi finne variansen til dette her, gitt at vi vet
Finn er oppgaven. Finn var av x dersom x'en en bølge, altså similar, og i tilfellet her så betyr det at x binomisk fordelt. Og da har jeg lyst til at dere skal hjelpe med hvordan vi gjør det, for angrepsmåten å løse det her på det samme. Og da spør jeg spørsmålet, hvor starter vi hen i variantsammenheng? Hvor starter vi hen i variantsammenheng? Definisjon. Definisjon, ja. Bra. Definisjon av varians, for det er den vi skal finne, så la oss starte med definisjonen. Og skriver bare en def her. Og da skriver vi at det her er summe fra 1 til n av. Er dere så husker definisjonen, i hvert fall i prinsipp? Avvike opphøyd i andre, var det ikke det? Og hva er avvike? X i minus e av x. Gange, hva for noe? Gange tyngda, som vanlig. Så en variasjon er bare avvike i andre, gange tyngden, som p av x lik x i. Det er definisjonen. Og da gjør vi aldri noe galt. Vi har ikke gjort så mye heller, kan du si. Vi har bare skrevet opp en definisjon. Men det er det vi mener med varians, som er altså avvike i kvadrat, altså hvor lang avstand du er fra gjennomsnittsverdien, kvadrat. Og hver enkelt sånn avvik skal vektes med sannsynlighetsfordelingen, som er et tall som ligger mellom 0 og 1. Men det som er situasjonen her da, x'en, det er jo bare de forskjellige varene, eller stokastiske variabelen. Så den er kjent. Forventningsverdien, den er også kjent. Den er jo bare i dette tilfellet i hvert fall, n ganger p. Så den kan vi sette inn her. Og denne sannsynlighetsfordelingen er enten en tabell, sånn som det er i øving 4, eller i dette tilfellet, fordi at vi vet at den stokastiske variabelen vi skal finne variansen av, har en spesifikk fordeling, i dette tilfellet binomisk, som er gitt ved en formel. Så litt forenklet sagt kan vi si at det vi skal sette inn her er enten en tabellverdi, eller en formel. Hvis det er tabell, så blir det mye arbeid, jamfør øving 4. Hvis det er en formel, så blir det mye matematikk, som vi ikke trenger å vite alle detaljene om, men vi får et fint svar til slutt. Og hvis vi setter inn her, er lik, og gjør et par linjer med regning, så får vi her, om vi husker det her rett, n ganger p, ganger 1 minus p. Så det betyr at jobben her, det vanskelige i dette oppgaven, blir å finne og greie å få en situasjon gitt i fanget, og si at jo, den situasjonen her, den er beskrevet av en sånn type urnemodell. I det øyeblikket vi har en situasjon, for eksempel at dere er revisorer, og dere skal revidere Statoil, en avdeling for Statoil som har kjempemange bilag, da kan du ikke gå igjennom alle 100.000 bilagene, for det blir for mye arbeid. Du gjør en del stikkprøver, og sier at ok, nå har jeg gjort en del stikkprøver, og basert på det så ser det her bra ut, eller så ser det her dårlig ut. Og da må vi greie å beskrive situasjonen, og si at jo, den revisjonssituasjonen her, den kan beskrives og modelleres med en sånn situasjon, med en sånn suksessrate, hvis suksess kan defineres som å finne bilag med feil, 2% for eksempel. Jo, forventet antall da,
feil av de 100 000, forventet antall feil da, bare 100 000 bilag, ganger sannsynligheten for feil, 2%, og hva 2% av 100 000? Det 2000. Så med andre ord, vi trenger ikke å gjøre så mye regning, bare å gange sammen to tall, så vi i mål. Og tilsvarende for variansen, det bare gange sammen tre tall, så vi i mål. Så prisen vi betaler da, for at dette er såpass enkelt, det at det vanskelige ligger i å erkjenne at en situasjon beskrives av denne situasjonen, eller av denne situasjonen. La oss ta et spesifikt eksempel her, på side 194. Det ble litt teoretisk, og vi tar et konkret eksempel på side 194. Ja, vi bare oppsummerer på side 193 først. Der har jeg skrevet dette opp som en setning på 193 først. Og som sagt, på tross av det faktum at dette er definisjonen, så ser vi at det der er en læresetning som må bevises. At dette er en definisjon med alle disse prikkene her, altså behind the scenes. Den algebraen, matematikken her, ved hjelp av den hjelpevariabelen H, som vi nevnte så vidt. Der er et par linjer regning, og det må bevises matematisk. Derfor er dette en setning, eller teorem som det heter, og et liksom sluttresultat som må bevises, og et sluttresultat som er ikke trivielt. Og ikke trivielt betyr at det ikke er opplagt. At det er litt djupt, kan du si. Slik at her har jeg oppsummert det her, og det eneste forutsetningen for at dette skal gjelde, hvis du kan kalle det forutsetning, det er at dette dreier seg om en binomisk fordeling. Altså gitt at det er det, en binomisk fordeling, så vet vi det der med en gang. Så det vanskelige er å finne ut om det her er faktisk en binomisk urnemodellsituasjon. Det er det vanskelige som vi skal komme tilbake til. Og tilsvarende på 191, uten at vi skal gjøre stort nummer ut av det, så er det også en læresetning at forventninger er bare n gange p. Nå skal jeg bare blå på side, hvis dere også, side 252, hvis vi bare gjør det litt sammen, på side 252, det er den oversikten der, for jeg har lyst til å gi dere en oversikt, som sagt, for det i det faget her. Detaljene er også viktig, men oversikten er det som har første prioritet. Og på side 252, der har vi gjort en liten korreksjon, ikke sant, at det der er NP, dere fikk med dere det. At det her må korrigeres til NP, det er en liten, ja det er ikke trykkfeil da, det er nok forfatteren som må ta litt siden av skylda. Men på den formelsamlingen som nå er ute til salg, så der er korrigert dette. Så det er ting i orden. Binomisk, to parametre, det er diskret, her er formel, og i det øyeblikket vi har en formel, så er det bare å putte inn formelen inn i definisjonen for på forventning og varians. Og når vi gjør det, så ser vi det her at dette blir resultatet. Dette er forventninga, og dette, oi, sånn. Og dette er variansen. Og den prosedyren som vi har gjort nå, skal vi repetere flere ganger for hypergeometrisk, og gjøre også noe tilsvaret for Poisson. Så hvis vi går tilbake på side, og gjør det eksempelet som jeg trua med å gjøre ganske lenge nå, på side 194, så er det et revisjonsoppgave. Anta at du har 7600 regnskap med bilag, og at x er en stokastisk variabel som er lik antall feil i disse
7600 regnskaper. Så jeg tror jeg må viske litt for å få plass her. Da går disse fine figurene her. Så vi har 7600 regnskap. Eksempel. Side 194. Og her egentlig det vanskelige en oppgave her, det er hva er hensiktsmessig å definere den stokastiske variabelen som. Og her har oppgaveforfatterne vært snille og hjulpet dere med det. Men i det virkelige liv så er det dere som har den jobben. Og definere en hensiktsmessig stokastisk variabel. Og det er her antall bilag med feil. Feil. Av de totalt 7600 bilaga. Og vi vet også at sannsynligheten for feil, altså suksesssannsynligheten om du vil, hvis vi skal kalle det å finne feil for suksess, er 5%. Det er faktaopplysningene som vi har fått av oppgaven. Vi trenger ikke å reprodusere oppgaven noe mer enn det. Oppgave A. X har hvilken fordeling? Og det synes vi selv er en god oppgave, for det er det som er en reell oppgave. Det er ikke alltid dere får fordelingen slengt i fanget. Det er den dere må finne selv, og det er det som er vanskelig. Og finn der at det er E av X. Og C var av X. Greit. Så ser vi på det her. Løsning. Oppgave A. Så det jeg faktisk har litt lyst til da, dere kan gå og slå opp på CD 195. Og mens dere slår opp på CD 195, så har jeg lyst til å slå opp på den aller første siden vår i det kapitlet her. Og det å si at ok, det er fire punkt som er en binomisk forsøksserie er karakterisert ved, og det første er en enten-eller-situasjon. Jeg vet ikke om dere husker at de sa det forrige uke, at binomisk er en enten-eller. Enten så finner du feil, eller så gjør du det ikke. Så hvis vi ser her at to mulige utfall, og det stemmer. Og så ser vi på punkt nummer to, det skal være samme sannsynlighet. P er lik konstant. Og det stemmer her, for vi fikk oppgitt at det er 5% sannsynlighet. Og da skjønner vi allerede nå at vi er i den situasjonen der vi ikke kjenner den spesifikke fordelingen. Vi kjenner bare sannsynligheten. For selv om vi trekker og vi får et bilag med feil, blant de 7000, hvis vi ser her da, så her har vi lik 7600 og 5% i dette tilfellet. Og selv om vi trekker et bilag her og det bilaget har feil, så er fortsatt sannsynligheten 5% i neste omgang i trekk nummer to. Det er sånn den situasjonen her er, for vi vet ikke den spesifikke fordelingen. Og da er sannsynligheten den samme. I tilfellet her er det 5%, så det spiller ikke så stor rolle, men hovedpoenget er sannsynligheten er konstant, uansett om du gjør et trekk, uansett om du får det ene eller andre resultatet der. Ok. Uavhengig forsøk, det stemmer. For her har vi bare en undersituasjon, og det at vi finner feil i ett bilag, det står ikke noen opplysninger om at det påvirker sannsynligheten for at det andre også er feil. Så vi har uavhengighet. Og det siste er at vi gjennomfører et bestemt antall forsøk.
Og det gjør vi vel her, tror jeg. Stod nok om hvor mange vi gjør. Ja, det var 7000. Vi gjør altså 7600 forsøk. Altså det et konstant tall. N er like konstant. Og at det er 7600 spiller ikke stor rolle. Men summen av disse her blir at x er bind np. Med andre ord, fordi at alle disse fire punkter her er oppfylt, da er det her en binomisk forsøksserie, og den tilhørende stokastiske variabel, definert i dette tilfellet ved dette, har da binomisk fordelt. Er da binomisk fordelt. Det betyr at da vet vi at dette er formelen for vekting. Da vet vi at dette er formelen for tyngde, som vi i neste omgang kan sette inn her i forventninga, og i neste omgang kan sette inn her for variansen. Og da er egentlig den oppgaven her ferdig, for da har vi gjort det vanskelig. Var x er n ganger p, 1 minus p. 7600 ganger 0,05. Minus 1 ganger 0,05, som blir altså 95%, som blir 3/19. Det er variansen. Med andre ord, vi slipper å gå gjennom definisjonen og sette inn det her hver gang. Vi bruker bare resultatet. For det er alltid lov å bruke resultat fra teorem, altså læresetninger. For det er etablerte sannheter som vi kan bruke og referere til hele tiden. Da er vi på trygg grunn. Så vi ser det ganske lite regning, og oppgaven, den lå egentlig her, å erkjenne hvilken situasjon er det vi snakker om, den ene eller den andre. Og når vi har gjort det, så har vi, om vi ikke er ferdig med oppgaven, så har vi i hvert fall da gjort grovjobben. Hva er variansen da til den stokastiske variabelen? Nei, jeg mener standardavviket, mener jeg. Nå har vi funnet variansen, den er 319, hva er standardavviket? 17,8. Det er bare å ta kvadratrota av det tallet der, og da får vi 17,8. Hva det betyr dette her da? 380. Hva er det som er 380? Er det her bare et tall, eller betyr det noe for revisorene? Forventet bilag er feil. Forventet antall bilag er feil, ja. Altså av de 7600, så forventer du at 380 er med feil. Betyr det at vi vet med sikkerhet at det er 380 stykker som er feil, eller? Nei. Det betyr det ikke. Hva det betyr da? Det er forventet, ja. Det er det vi forventer. Altså, om du vil, beste gjetning. Best guess. Så hvis du får 7500 bilag i fanget, og du vet det her, den beste gjetningen du kan gjøre da,
før du faktisk begynner å gå gjennom alle 7006 da. Den beste gjetningen du kan gjøre å si at ok, jeg gjetter at det 380 bilag med feil av de 7006. Men det ikke nødvendigvis nødde å være akkurat 380, det behøver det ikke være. Men det den beste gjetningen. Ja, kanskje jeg har gjort feil. Kanskje det kan gå til henne. Ta fram kalkisen alle sammen, og ta 7006 ganger 0,05. Skal vi se hva jeg får her da? ja. Ok, greit. Da, hvis dere tar og korrigerer det. Det her 361. Skal vi se. Og da blir det her 361. Ja, jeg har nok tatt det rett på kalkisten min. Men da jeg skrev det inn i det tekstbehandlingsprogrammet mitt, som heter LaTeX, så har jeg skrevet noe feil selv om jeg gjorde det rett på kalkisten. Det, dere har erfart at det har skjedd før. Men som sagt, da, mye av de korreksjonene dere har sagt til meg, har jeg greid å fange opp på formelsamlingen. Så den tror jeg skal være ganske så rett. Men 19 var riktig, sa du, var det? Ja. Så da skal det bare stå 361 her. Ok, skal vi ta oss en pause?